Hallo folkens. I dag skal jeg svare på et spørsmål som jeg fikk forrige uke, som jeg har fått før også. Og det er rett og slett litt sånn forvirring rundt dette her med etter treningsmåltid, og hvor viktig er det egentlig å innta protein og karb etter trening, altså direkte etter trening. Og litt, for det er jo noen fitnessutøvere som spiser kylling og ris for eksempel etter trening, mens andre spiser riskaker og protein, og det er på en måte litt sånn standard etter treningsmåltid, riskaker og protein. Jeg har noen solbrillemerke her på nesa, det var jo fint. I hvert fall, det er litt sånn diverse meninger ute og går når det kommer til det. Men, altså, jeg litt sånn at for min del... Skal du være med på filmen, venn min? Det lenge siden. Kose mamma. Dette den gamle videoblogg-kjendisen som var med før. Nå har han blitt stor, så nå gidder jeg ikke det lenger. Sant, venn. Jeg personlig foretrekker riskaker og protein etter trening, fordi jeg synes det utrolig digg. Jeg føler det litt sånn en treat, en litt sånn gullerot på en måte, en grunn til å trene da, for å kunne kose meg med riskaker og protein etterpå, for jeg synes det skimmelig godt. Mens andre synes det bedre å spise et måltid mat, og det jo egentlig en preferansesak. En ting sikkert, og det forsket på det nå, at det ikke... Det viktigste å få i seg proteiner og karbohydrater i timen etter trening. Jeg ville jo hatt proteiner og karb i kroppen når jeg begynte å trene. Det anbefaler jeg uansett. Men det viktigste om du ikke får spist i det du ferdig, så det viktigste at du får i deg karbohydrater og protein i løpet av timen etter trening. Og da det ikke liksom, om du ikke får i deg da 20 sekunder etter økta ferdig, så er alt bortkastet. Sånn det ikke. Det ikke så viktig som man trodde før å ha et treningsmåltid. Men det viktigste at man får påfyll, i løpet av dagen, timen etter trening. Så veldig avgjørende det ikke om du ikke får i deg et treningsmåltid, bang, etter trening. Om du får i deg riskaker eller protein, eller kylling og ris, det har veldig lite å si. I spørsmålet så var det var sånn cirka så langt spørsmål, med veldig mye vis, ditt og datt. Og jeg skjønner at man blir forvirret, men raske karbohydrater, treige karbohydrater, og så videre. Altså, så lenge du har etter noe karb i kroppen, i det du begynner å trene, så, etter min mening da, det kan godt være at noen uenig med meg, men jeg mener at så lenge du har noe karb i kroppen når du begynner å trene, så det ikke drit avgjørende å få i seg noe karbohydrater direkte etterpå. For at du blir ikke tom for glykogen i løpet av treningsøkta di, med mindre du holder på i timesvis og kjører vanvittig mange reps. Det skal veldig mye til å tømme glykogenlager fullstendig, så med mindre du ikke har spist noen ting før trening, så det helt greit å spise bare senere på dagen, eller noen timer etterpå. Men hvis du trener på tom mage, så vil jeg absolutt anbefale deg å spise etter trening. Og da så fort som mulig etter trening, for da du tom, da har du ikke noe å gå på. Så konklusjonen at det ikke livstruende om du ikke får i deg noe protein og karb etter trening, så lenge du har spist før trening. Ikke sant, Jenny? Er du enig med mamma? Ja. Ja, så det svaret på det. Du må ikke spise raske karbohydrater hvis du har lyst på, karbohydrater, så lenge du får i deg noen karbohydrater generelt, ikke sant? Og så vil jeg anbefale kasein, vil jeg anbefale på kvelden framfor på dagen, altså etter trening, fordi det tas senere opp i kroppen. Men det igjen også, det litt flisespikkeri, altså. Jeg tror kroppen fornøyd så lenge du får proteiner, karb og fett. Det liksom, jeg veldig sånn, du må ingenting. Verden raser liksom ikke sammen på noe tidspunkt. Og det ikke sånn at forbrenningen stopper opp hvis du ikke spiser etter trening, eller at du mister alle musklene hvis du ikke spiser etter trening, og så videre. Det ikke noe sånne veldig drastiske ting som skjer. Det liksom ikke krise either way, da. Så jeg tror egentlig vi bare må slappe helt av. Tenke, passer det for meg best å spise før trening? Sånn som kjæresten min, for eksempel, gjør han. Han spiser banan, riskaker og protein før trening, han. Og så har han litt karbohydrater etterpå. Og for meg det helt rart, for jeg liker best å spise en frukt og litt bedre før jeg går på trening, og så er jeg litt kos med riskakene etterpå.
ikke sant? Men det litt preferansesak, og så har han litt annet oppsett på, på inntaket sitt enn meg. Men begge deler funker jo. Så det liksom ikke sånn der, han spiser før, jo ikke etter. Nå kan han bare gå og dø I et hjørne. Det liksom ikke der da, ikke sant? Skjønner du hva jeg mener? Så vi må fokus litt vekk fra detaljer, tenke litt bigger picture. Får jeg I meg nok protein og karb og fett I løpet av hele dagen? Får jeg I meg nok til å bygge muskler, eller brenne fett, eller whatever målet mitt? På hele dagen trener jeg bra nok for å nå målet mitt? Spiser jeg bra nok? Det liksom ikke, det de sekundene etter trening spiser jeg bra nok da? Litt I mine øyne, detaljer bortkastet, med mindre du på topp, topp, topp nivå. Da må man begynne å tenke sånn. Men for oss vanlige motionister, så det så også like ille, altså. Rett og slett, mener jeg da. Mener jeg. Så det min mening på det, som sagt. Ikke stress med noen ting. Liker du ikke protein og riskaker, så trenger du ikke å spise protein og riskaker, kjenner jeg. Da kan du spise kylling og ris. Ikke verre. Kan du si her etter bloggen, ja? Si her med vinteren, ja.